Det som også er genialt med de der synes jeg er at hundene kan få Vridd og bøyt, du, det må du være for vondt i øynene, du her nå i mann. Det, også deg. Åh, bare med mass. Ja, jeg tror det. Ja. Er det enda som det går? Ja. Ja, akkurat, ja. Ja, på hovedveien. Hvor hen er? Der du, nei, jo, han sa det her. Oi, i bakken der. Nei, for gud, der. Oi, jeg får flata oppi der. Takkli. Ja, ja, ja. Det burde jo være kjent. Mer sjau. Og det her er en stor god bit. Det er det. Nam. Litt til. Jeg tror det var Wolf kanskje. Litt til. Ja. Du, se der. Hei. Hei, nå blir du med på det. Hallo.